Hallo alle sammen, nå skal dere få se litt hva jeg har drevet med i sommer. Etter siste Oslo-samling i mai, så hadde vi en litt lengre hjemmeperiode før det var til høyden i Frankrike, 3 uker i Fontainebleau. Første høydesamling for meg på nærmere 8 år. Der fikk vi gjort veldig mye god mengde trening på rulleskøyter, og på sykkelen og turer i fjellet. Og ellers så fikk vi bygd opp en god base. Så var det jo ikke bare tid for trening, men vi fikk også litt tid til å slappe av mellom øktene. Det var jo noen som var ute og tennet mer enn andre, men det var ellers tid til litt tennis, bading og turer generelt. Og hvis dere lurer på hvor alle disse fine klippene er fra, så er det min gode lagkamerat Peder som er flink med kamera og får tatt veldig mange kule shots, så det er veldig... Takk til Peder for lån av materialet. Etter 3 uker i høyden var det veldig, veldig kjekt å komme hjem til familien. Det er klart at jeg merket jo siste uken at jeg har vært lenge vekk fra dem og ser veldig frem til å komme hjem. Så den perioden vi hadde hjemme før sommerisen, den gikk alt for fort, men vi fikk tid til å dra til Tysnes, der vi har et hus, og fikk vært litt på sjøen med båten og fisket litt, og ja, koste oss der noen dager, selv om vestlandsværet har vært sånn passe eller heller dårlig i år, da, så fikk vi i alle fall masse tid med familien, og ja, truffet de andre i familien også, så en veldig fin hjemmeperiode før jeg dro til Hamar. Og det var sommeren min, så vi ses i neste episode.